Kapittel 2. I den 20. måneden, på den 21. dagen i måneden, kom Herrens ord ved profeten Haggai, og det lød slik: Tal nå til Serubabel, Shealtiels sønn, Judas stattholder, og til øverste presten Josva, Jehosadaks sønn, og til resten som igjen av folket, og si: Hvem blant dere som igjen, er det som så dette huset i sin første herlighet? Hva synes dere om det nå? Er ikke dette som ingenting i deres øyne sammenlignet med det forrige? Vær nå bare sterk, Serubabel, sier Herren, og vær sterk, Josva, Jehosadaks sønn, øverste presten. Vær sterke og arbeid, alt folk i landet, sier Herren, for jeg med dere, sier herskarenes Herre, etter paktsordet. Etter paktsordet jeg sluttet med dere da dere dro ut fra Egypt. Min ånd skal bli værende iblant dere, frykt ikke. For så sier herskarenes Herre, enda en gang om en kort stund skal jeg ruste himmel og jord, hav og det tørre land. Jeg skal ruste alle folkeslagene, og de skal komme til alle folkeslagenes lengsel, og jeg skal fylle dette huset med herlighet, sier herskarenes Herre. Sølvet mitt, og gullet mitt, sier herskarenes Herre. Herligheten til dette siste huset skal bli større enn det første, sier herskarenes Herre. På dette stedet skal jeg gi fred, sier herskarenes Herre. På den 24. dagen i den 9. måneden, i det andre regjeringsåret til Dareios, kom Herrens ord ved profeten Haggai, og det lød slik. Så sier herskarenes Herre, spør nå presten om loven, og si: Dersom noen bærer hellig kjøtt i kappefolden, og kappefolden rører ved brød eller kokt stuing, vin eller olje, eller hvilken som helst annen mat, vil dette da bli hellig? Da svarte prestene og sa: Nei. Haggai sa: Hvis en som blitt uren ved lik, rører ved noe av alt dette, vil det da bli urent? Så svarte presten og sa: Det blir urent. Da svarte Haggai og sa: Slik dette folket, og slik dette folkeslaget for mitt ansikt, sier Herren. Slik det med hver gjerning dere gjør med deres hender. Det de offrer der, urent. Legg dere på hjertet fra i dag og fremover. Legg merke til hvordan det var før det ble lagt stein på stein i Herrens tempel. Siden de dager da en kom til en haug hvor det skulle være 20 efa, men hvor det bare var 10. Når en kom til vinkaret for å hente 50 bat fra pressen, så var det bare 20. Jeg slo dere med tørke og meldygg og hagl i hver gjerning dere gjorde med deres hender. Likevel vente dere ikke om til meg, sier Herren. Legg dere dette på hjertet fra i dag og fremover. Fra den 24. dagen i den 9. måneden, fra den dagen da grunnvollen til Herrens tempel ble lagt, legg dere dette på hjertet. Det fremdeles såkorn på låven? Hittil har hverken vintre, fikentre, granatepletre eller oliventre båret frukt. Men fra denne dagen skal jeg velsigne deg. For andre gang kom Herrens ord til Haggai, på den 24. dagen i måneden. Og det lød slik: Tal til Serubabel, stattholderen i Juda, og si: Jeg skal ruste himmelen og jorden. Jeg skal styrte kongerikenes troner. Jeg skal gjøre slutt på makten til folkeslagenes kongeriker. Jeg skal velte vognene og dem som kjører i dem. Hesten og deres ryttere skal falle, hver mann ved sverdet til sin bror. På den dagen, sier herskarenes Herre, skal jeg ta deg, Serubabel, Shealtiels sønn, min tjener, sier Herren.
Jeg skal gjøre deg lik en signetring, for jeg har utvalgt deg, sier herskarenes herre.